Hallo. Når jeg så ut av vinduet, så jeg at det var sol. Og så jeg på Yr at sola bare vart i 2 timer. Og så ble jeg stresset, fordi jeg ville ut i sola. Fordi det skal være regn og lyn og fucking torden resten av uka. Så da pakket jeg med meg pledd og litt drikke og mobiltelefonen min. Og kom meg ut av roterommet. Tok banen opp til Blindern. Og sitter nå utenfor sykehuset. Og soler meg litt før timen. Klokka er 10:10. Nå er det cirka 45 minutter til timen. Og er det et tips som jeg har tatt i bruk når det kommer til disse DPS-timene og utprøvelser på medisiner og se forskjell og tanker generelt når du går til en terapeut, er jo å skrive ned ting. Skriv ned ting i nuet når du har det skikkelig, skikkelig dritt. Hva er det du tenker? Hvordan tenker du? Fordi det er sånn du får hjelp. Fordi at nå, når jeg ser tilbake på en enkelt episode, så tenker jeg, herregud, nei, kan du ikke si det? Eller hva var det som egentlig skjedde, og hva var det jeg egentlig tenkte? Fordi det er veldig, veldig viktig å være åpen med terapeuten din, selv om det er flaut. Det er flere ting jeg har sagt til han, som jeg ikke har sagt til noen andre. Og det er jo fordi at da man får bedre hjelp av det. Her er flere ting som jeg har skrevet. Og så skriver jeg også ganske mye om forholdet til kjæresten min, fordi som jeg sa i den forrige videoen, herregud, takk for en enorm respons på den videoen. Dere er noen fine mennesker og gode, reflekterte, forståelsesfulle mennesker, som jeg er veldig glad for at jeg har samlet her. Men jeg skriver også at jeg lener meg litt for mye på kjæresten min. Jeg er på en måte sånn at hvis jeg får til en ting som jeg er veldig, veldig glad for, så kan jeg se for meg at hvis ikke han sier sånn eller sånn eller sånn, så dreper han tenke at, åja, kanskje ikke det var så viktig. Det er overhovedet ikke bra. Det kommer så mange, hva faen? Å nei, de setter seg her. Jeg tror kanskje de går. Nå går de. De hadde ikke lyst til å sitte i sola, sa de. Jeg håper ikke de gikk bare fordi jeg satt her. Jeg vil jo at folk skal få sitte hvor de vil. Disse problemene her handler jo om at jeg ikke er så sikker i meg selv. At jeg liksom søker bekreftelse hos andre, og det er jo ikke sunt, så det er noe jeg må jobbe med. Jeg bare vet ikke helt hvordan. Men det jeg tenkte er jo egentlig å skrive ned, for det er jo det vi kommer til å snakke mest om i dag. Men jeg skal jo møte han og en psykolog, fordi de to er jo de to som skal ha ADHD-kurs, som jeg mest sannsynlig skal være med på. Så jeg skriver hva har forandret seg? Hva har egentlig forandret seg? Jeg hadde jo faktisk en spørsmålsrunde på Instagram, da jeg og kjæresten min kjørte fra Oslo til Bergen. Og da var det en som lurte på hvordan vi gikk på medisiner, og da skrev jeg jo faktisk ned noe jævlig bra. Kanskje jeg burde bruke det? Jeg skrev jo først at medisiner virker jo forskjellig på folk. Men for meg så gjorde det en liten endring, men ikke så mye, altså på 20 milligram. Og det merket jeg etter jeg trappet opp på 40 milligram, for da sammenlignet jeg. På 20 milligram så kunne jeg merke en liten kontroll på følelsene mine. De aller fleste med ADHD har følelsene sine utenpå kroppen, som at vi går med tekst på forskjellige steder på kroppen, med sinne, glede, frustrasjon og så videre. Og så kan andre bare trykke på sinneknappen, og så blir du sint. Mens på medisiner så var følelsene mer inni kroppen. Jeg kan bruke tid på å finne de riktige følelsene og vise. Jeg kan liksom gå inn i meg selv og tenke at, er dette så irriterende, eller er dette så frustrerende, eller dette går jo over, eller dette er bare en liten ting. Mens før medisinene så kunne jeg bare få en outburst over ingenting da. Og så skriver jeg at jeg føler meg tyngre, stabil og trygg i meg selv og litt mer sånn planta. Ikke tyngre i den forstand at det er negativt, men tyngre at jeg liksom føler meg mer stabil. Jeg føler meg liksom, ja, mer planta på jorda. Og så skriver jeg også at jeg har alltid slitt med å kjenne etter hvordan jeg har det og hvordan jeg fungerer. Og det har jeg definitivt kjent mye på nå som jeg må se på forskjellene. Men alt i alt så begynner jeg å bli fornøyd. Første uka var grusom. Det har dere vært vitne til, men nå har energien og det positivt begynt å komme. Jeg måtte flytte meg. De bare satt seg ned og begynte å spise lunsj, og de snakket så høyt, og det er ikke det at jeg måtte snakke til dere liksom, men jeg ville skrive ned notater, og det gikk ikke. Men så er det en hekk her, og rett på andre siden så sitter jo de jentene som sikkert egentlig ville sitte der jeg satt i stad da. Så kom jeg forbi. Det eneste som jeg har skrevet er
At jeg føler meg, altså forskjellen at jeg føler meg tyngre, mer stabil, stille i hodet, som om jeg har en dyne over meg, mer planta på jorda og lettere å finne indre ro. Men det kan jo ikke bare være det. Føler jeg meg mer organisert? Jo, jeg kan jo skrive... Er det noe som jeg ofte har gjort, så er det jo at man rydder en ting på stua som skal til kjøkkenet, og så ser man at det er litt rotete på kjøkkenet, og så begynner man å rydde på kjøkkenet, og så finner man en ting som tilhører badet, og så går man inn på badet, og så begynner man å rydde på badet. Mens nå så tenker jeg det, men jeg klarer å tenke at nei, men jeg må bare bli ferdig med dette rommet først. Og det tror jeg er kanskje på grunn av medisinene. Jeg skriver også at jeg kjenner når medisinen går ut, fordi jeg blir mer følsom igjen. Så får jeg et skikkelig søtsug. Men det er en sånn ting jeg bare har lyst til å si kjapt, før jeg går inn til timen. Og som jeg tror at er veldig misforstått, eller ja. Og det er at i går, da vi kjørte fra Bergen og til Oslo igjen, så stoppet vi innom Bol. For der bor jo fosterforeldrene mine, og så... så nevnte jeg liksom for Ingunn at jeg har begynt på medisinene, og hun følger jo med på hva jeg driver med og sånt, men at det, ja. Men da sa jo Ingunn til meg sånn, hva er det som er forandret på medisinene, så sa jeg litt det, og så sier hun sånn, men er det sånn at man kan liksom vokse av seg ADHD? For det er jo noe folk tror, fordi de har tatt det bokstavlig. Det går ikke an å vokse av seg ADHD, du er født med ADHD, og du dør med ADHD. Men... Det de mener med at man kan vokse det av seg, er at man vokser av seg symptomer. Det er veldig vanlig at voksne har vokst fra seg hyperaktiviteten, men at den heller har kommet i en form i hodet som uro av seg, fordi man på en måte lærer. Og symptomer kan liksom vokses av ved at man... blir eldre og lærer seg og altså jeg klarer ikke å konsentrere meg nå. Man lærer seg å leve med det da, enkelt og greit, og man finner måter å leve på. Og for eksempel dette med at humøret går veldig opp og ned, så kan man trekke seg tilbake når man kjenner at det begynner å bli crazy oppi hodet. Og da i Og da blir man jo mindre sint i den forstand, fordi man klarer å roe seg, fordi man trekker seg unna. Men det er jo der, men at man finner løsninger og man finner måter å leve på, da. Så det er en myte at man liksom vokser av seg ADHD, for det gjør man ikke. Men det er forskjell på barn med ADHD og voksne med ADHD. Stor forskjell. En ting som jeg også har lært, er at vi med ADHD har jo også litt dårlig korttidshukommelse. Vi sier at vi har så dårlig hukommelse, men vi har egentlig ikke det. Vi husker jo vårt gamle telefonnummer, ikke sant, fra da vi hadde hustelefon, og vi husker passord fra da man var yngre, og man husker, ikke sant. Og det er fordi at vi med ADHD vi er dårlige på å holde fokus, eller på å være til stede mentalt når vi gjør små ting. Sånn som, jeg roter alltid bort nøkler, telefonen min, bankkort. Og det er fordi at jeg er ikke her mentalt, når jeg legger fra meg nøklene, jeg bare gjør det. Skjønner dere? Så selv om jeg har et fast sted der jeg pleier å legge nøklene mine, det er jo en ting jeg har begynt med. Jeg har et fast sted, jeg tar de alltid innenfor gangen på den hylla, så legger jeg alltid nøklene mine. Men noen ganger gjør jeg ikke det. Det er fordi at jeg er ikke til stede, jeg bare går, og så plutselig finner jeg bankkortet mitt inne på do. Det gjorde jeg i dag. Så sånn, hvorfor har jeg lagt det her? Og det er fordi at jeg kom hjem i går, jeg var sliten, jeg satt meg på do, og så tok jeg bare ut det fra lomma og la det på vasken. Og så husker jo ikke jeg det før jeg ser at det ligger der, og bare, åja, stemmer det. Men det er noen ganger at jeg har lagt bankkortet mitt i kjøleskapet. Og det har ikke skjedd ofte. Men da... Så ja, nå har jeg pratet veldig mye. Men jeg liker det. Fordi jeg vet at jeg selv setter veldig pris på det. Jeg liker når folk prater om min diagnose, fordi jeg kjenner meg igjen i det, og det føles godt. Og det er derfor jeg vil gjøre det her med dere også. Jeg har så lyst til å lære mer om meg selv.
hvorfor gjør jeg dette? Hvorfor jeg sånn? Og det ikke fordi at jeg vil liksom skylde på ADHD-en min, men det for å gjøre ting lettere for meg selv. Ok, men hvordan kan jeg unngå dette da? Så det mange som skriver til meg, som unge, som har ADHD, og som blir mobba fordi de så mye sint. Jeg var ikke veldig, jo, jeg var sint hjemme. Jeg var ikke veldig sint på skolen, som jeg kan huske. Jeg synes det trist, fordi at disse barna som skriver, de kan ikke noe for at de blir sint. Og det lærere som burde få en bedre utdannelse i hvordan håndtere alle slags type barn, uavhengig av hva de trenger, og ikke sammenligne barna opp mot hverandre. Barn med ADHD kjempesmarte. De må være et riktig miljø. De må ha riktig type fokus for å få det fram. Og det det jeg synes så trist. At mange blir sett på som svakere eller dumme. Eller vi kan veldig mye mer enn hva vi får vist, hvis vi bare interesserer oss for det. For det har noe med dopaminet i hjernen vår å gjøre. Dopaminen belønningssenteret vårt i hjernen. Og for en vanlig person så får de dopamindrypp på en måte. Jevnlig. Litt, litt, litt. Mens vi med ADHD, vi får kjempemye dopamin når det noe vi gleder oss til, og det noe vi ser frem til, og bare woohoo! Og så forsvinner all dopamin når vi kjeder oss, eller når vi ikke finner noe interessant. Da kobler vi ut. Så det viktig for lærere å finne måter å gjøre ting interessant på for å få et barn til å få fokus. Og det ikke lett, men det lettere hvis lærerne får kurs. Jeg har levd lenge etter et sånt motto. Dette det siste jeg skal si før jeg går inn for Norden tid på. Mottoet egentlig på engelsk, så jeg klarer ikke helt å fortelle det på engelsk. Men det at du kan ikke sammenligne en katt og en fisk når det kommer til å klatre i et tre. Fordi katten har de riktige egenskapene, riktige verktøyene til å klatre i det treet, mens fisken har ikke det. Men i vann så fisken i sitt rette element og mye bedre enn katten igjen. Ja. Det noe sånn you can't ja, men ja, det, nå går jeg inn. Nå jeg sliten. Jeg har snakket så mye at jeg helt sliten nå. Herregud, det skulle jo ikke være sol når jeg var ferdig på timen i dag. Men visst faen var det det. Timen over. Den gikk bra. Han var litt grann forsinket, som gjorde til at hun, psykologen, som etter hvert skulle komme litt sånn brått på. Jeg fikk liksom ikke sagt alt jeg ville si. Men jeg fikk mye forberedelser til det her kurset. Vi snakket om først hvordan liksom medisinen har hjulpet meg. Så kom jeg til psykologen, og hun snakket om kurset, og så fikk jeg litt papirer. Fikk 4 papirer, faktisk. Jeg i hvert fall veldig, jeg vet ikke. Jeg satt der og bare, jeg hadde liksom ikke så mye å si. Det skal i hvert fall være 10 stykker på det her kurset. Begynner allerede nå i starten av september, jeg trodde det var slutten. Hver uke, en gang i uka, det vil være 10 stykker rundt et bord. Gjøre øvelser, snakke om ADHD. Bare i 2 timer, så får vi 1 pause. Men det som på en måte beroliger meg, at dette her 10 mennesker med samme diagnose som meg. Så folk faller ut. Vi blir snakket til på en måte som fanger oppmerksomheten vår. Dette ikke noe kurs om noe annet, og så jeg redd for at jeg ikke får det med meg fordi jeg har ADHD. På en måte. Og så får vi øvelser vi skal gjøre også hjemme, og det viktig. Og ja, men jeg kan vise dere det på de papirene når jeg kommer hjem. Herregud, men jeg vil jo ligge ut og sole meg. Det helt fantastisk vær. Det jo nesten ingen skyer her. Jeg nesten har lyst til å bare legge meg ned her. Hva kan jeg gjøre det nå? Det mitt liv. Kan vel gjøre akkurat hva faen jeg vil i mitt liv? La meg ned her, ja. Her de 4 papirene jeg fikk, hvor det ene papiret målformuleringsark. Jeg skal liksom skrive ned mål som jeg vil bli, altså mål for livet da. Hva det som mine største utfordringer som jeg veldig gjerne vil ønske å, eller som jeg gjerne ønsker å få forbedret. Kom på flere ting på møtet, nå husker jeg ingen av de. Men ja. Og så det behandlingskontrakt. I løpet av den tiden jeg deltaker i
ferdighetstreningsgruppen. Herregud, for voksne med ADHD godtar jeg følgende. Så er det flere trinn her da, hvor det står sånn. Jeg har ikke ansvar for at jeg har ADHD, men fra og med nå av har jeg ansvaret for hvordan jeg forholder meg til at jeg har ADHD, og hva jeg gjør med det. Står det som flere sånn. Jeg skal gjøre hjemmeoppgavene mine, jeg skal ta med arbeidsboken til hvert møte, taushetsplikt, lala. Og her så har vi en sånn oversikt over hva vi skal gå gjennom i de forskjellige møtene. Så det første møtet så er det bare introduksjonen av oss selv. Og så neste møte er neurobiologi ved ADHD, introduksjon til oppmerksomt nærvær. Og så er det hjemmeoppgaver og erfaringer fra tidligere kursdeltagere som skal komme. Og så er det en time med kaos og kontroll, en time med atferdsanalyse, emosjonsteori og følelsesregulering. Yes, thank you. Medisinering ved ADHD og depresjon, impulsivitet og impulskontroll, stress, misbruk og risikoatferd, selvfølelse og relasjoner, og siste gruppetimen er tilbakeblikk og fremtid. Og så, rett etter nyåret, i januar, så får vi tilbud om pårørende kveld, og det er at hvis man har en forelder, eller hvis man har en kjæreste, eller en venn som man er mye med, som kunne trengt å høre litt, hva er egentlig ADHD? Og det her er noe jeg har veldig lyst til å ha med kjæresten min på. For jeg er jo veldig sånn som sender han mye sånn TikToks og sånn av leger som snakker om ADHD, og for at jeg føler at jeg blir ofte misforstått av han da, at hvis jeg reagerer sånn, eller hvis jeg sier sånn, eller noe sånt, liksom, jeg mener ikke det, og at jeg har mistet PC-en min i gulvet hans var ikke meningen, det er jeg som hadde dataen på dyna, og så tenkte jeg ikke over det, og så gjør jeg sånn med dyna, så detter den der, og så knuse et glass, altså, det er bare fordi det er ikke noe som stopper meg og sier vær forsiktig, det kan hende, det ligger nå i senga at, typ, at det er ikke en unnskyldning for at jeg bare skal knuse og ødelegge ting, men at det er ikke noe jeg gjør med vilje eller, ja, ja, det blir spennende, gleder meg og gruer meg, jeg gleder meg mest, jeg vil lære meg å håndtere det jævla greiene. Klokka er i hvert fall 2, jeg er trøtt altså, jeg har lyst til å dra hjem og sove. Sånn, da jeg kom på meg hjem, laget meg litt pasta-gryte.